Ja, da er vi på intern der altså. Start nummer 12 og start nummer 32.
Thank you.
Soccer football? Yes, it is. Thank you.
panser. Thank you.
du bra seg med bra. Da holder han opp en bit. Thank you.
på en... Mm-hmm.
Tidligere slagmål av Lovren, det kan jeg se herfra. Vi får ta opp i form av Paloppa. Det begynte å tørke opp før det regnet ut her på 11.